Dette er gutta på gulvet. Velkommen skal du være, folkens, så hører du den stemmen her, så vet dere at det meg, Trond Vatne Tveiten, og hvis dere hører hva heter meg, Trond Vatne Tveiten, så vet dere det gutta på gulvet. Seng nummer 8 for Herrens år 2024. Vi må jo selvfølgelig gratulere våre tidlige personer som har kritisert på sending, Mona Haugli, som har blitt leder i Bergen MDG. På vegne av gutta på gulvet og Bjørn Tor Olsen Productions, så ønsker jeg lykke til. Ok. Med meg som alltid, min person fra starten av, fra min gode venn Anders Skoglund. Velkommen. Jeg trivs best med øpen anus, nära kuken vil jeg bo. När milfarna løper på ängarna och kuken står rett opp i anus. God kväll, Trond. God kväll, god kväll. Og med oss selvfølgelig på de sju hav, den kåteste fiskeren av de absolutt alle, Trond Knutsen. Wow, ja, nå er jeg kåt og kåt. Jeg er bare født sånn. Jeg vet ikke hvorfor. Nei. Det er sikkert genene. Nei, jeg er sikkert. Og, det må være det. Og sist, men ikke minst, Penny Strap-On med oss. Hei, hei. Jeg alltid med på dette her med strap-on, men jeg sitter klar, jeg. Ja, til en uheldig lytter, hadde jeg på å si. Du har allerede vært med i en annen podcast. Hvordan gikk det med den der trilogipodcasten med, hadde jeg på å si, med cannabis-damene da? For å si det sånn, jeg minger meg ikke med de 40-åringene nå, altså, kvinner. Men jeg liker mannfolk i eldre alder, de er koselige, men kvinner, nei. Og hvis jeg blir sånn, er det bare lov til å... Da kan du trille meg etter hvert for en bru. Sånn gikk det egentlig. Så, oi, oi, oi. Og det er mye koseligere her. Oi, oi. Her kan jeg si kuk uten å bli rapportert, liksom. Her kan du kuk og strepp og noe analsom. Så. Så, nei, de vil jo relatere til sånn som meg, alle fanatikere, så da er det greit. Ja, jeg kan ikke skjønne til og med Stephen Fry, som alle har kjenner og antar. Du må ha sett litt banning i grisepleg egentlig er sunt. Det er meg. Ja. Selvfølgelig er det. Ja. Det er jo en fin. Jeg er jo en forbannelse av barnskap. Barnskap er bra. Barnskap er det litt nydelig. Jeg kan forstå det. Få litt utløs hele mennesket med å se på japanerne som bare går fullt i Japan, så er det sånne egne rom du kan leie, du kan gå amok med et balltre for at folk skal ha kontroll hele dagen. Åh nei, hysj, takk. Og så skal du bare leie seg inn i sånne rom som ser ut som en pen leilighet, du kan gå amok med hvor 10 minutter skal betale igjen, og så kan du gå amok. For i stedet for bare å si, faen, fuck you, trøkken opp i anus, din... imbasile dildo-hore, ikke noe sånt. De som får ting ut. Det er jo i ferd med å bli sånn her også. Så vi må jo bare utgjøre en motkultur så lenge vi kan. Altså, vi må være hjemmefronten for griseri og at folk får mulighet til å rase fra seg i dagligspråket sitt. Det er ikke så lenge siden jeg... Jeg fikk en advarsel fra Facebook-siden Bergen før i tiden, fordi at en har lagt ut et bilde av Jacobsen Kolonial, som var en butikk som var på Nordnes for 100 år siden. Og så skrev jeg en kommentar under, Jacobsen Kolonial, ja da kjøpte jeg mye pizza i Gradiosa på 90-tallet. Så fikk jeg en melding, du har brukt gruppens retningslinjer. Hæ? What the fuck? Ja. Hva er greia? Jeg var... Ja, du har brukt gruppens retningslinjer for butikk? Ja, det var nabobutikken min i mange år. Jeg bodde 1,5 minutt fra den butikken og kjøpte Grandiosa av og til. Og sånn. Så var det bare en som skrev bare det. Ja, gode gamle Jakobs Kolonial. Ja, han hette mye Grandis. Fikk en sånn melding. Ja. Men det beste var jo, jeg skal ikke dra dette for langt, men
Det beste var jo, jeg på sånne der nettsteds etter et eller annet, faen heter det da, Folk og Fe på Mjølfjell, holdt på å si. Det sånn hytte-turområde. Og så rundt nyttår da, så var det en av han som la ut bilder av at han delte seg så jævlig til klokken 12, for da skulle han fyre av noe helt jævlig med raketter der oppe. Så kommenterte jeg, ikke bare meg, men flere andre, at jeg synes det er ganske feil å reise ut i naturen for å lage et helvete og bråk, og mange reiser, velger å reise opp på hytten sin på fjellet og ta med seg hønene sine for å få ro på nyttår. Så det er liksom, dette er jo forurensning og skrevet av dyr og sånn. Og så var det sånn, fikk jeg en gang sånn, ja, kommentaren din er kansulert. Du har påført de som liker fyrverkeri skam. Åh! Hva er det som feiler folk? Jeg har påført de skam. Fordi at jeg er uenig. Det er bare helt... folk er jo mongoloide. Det er jo faen med noe i veggen med dem. Ja, men det der... Ja, det er faktisk... Det er de folkene som liker å bli tatt... Altså, hardest i ræva, trust me, ja. Som den gruppa da. De ville gjerne ta OnlyFans-tjenestene mine, men de ville ikke at jeg skulle snakke høyt om. Så det er sånne folk... Ja, og det, Det er noe med de der som, spesielt de der mennene i 40-50-årene, 60-årene, som må fyre av så inn i helvete så mye fyrverkeri som var det mulig på nyttårsaften, de har jo åpenbart en eller annen undertrykt seksuell trang. Altså, de har jo en av noen baller som er så full av sperma at det er like for de sprenger seg selv, og de har et eller annet undertrykt i dem, så de som de prøver å få utløp for gjennom å fyre av flere tusen kroner på 5 minutter. Det, jeg tenker at svaret er swingersklubb. Ja, la oss swingere. Ja. Jeg fikk meg nesten kanskje for jeg prøvde å poste et bilde av bandet Anal Babes. Det likte de ikke en rumpa. Det gjorde de faktisk ikke. Ikke det band som heter det da? Det er faktisk et band som heter det, det er akkurat derfor. Det er en gruppe som heter Bad Album Color Collective. Og selvfølgelig, det er noen religiøse cover fra 70-tallet, er jo selvfølgelig, er jo faktisk en klassiker som går igjen der hele veien. Men så er det også det at norske, en del punkband har ganske fargerike cover, sånn å si da. Ja, Kristoffer Skau har jo Cumshot, så de navnene der, det er jo helt fælt. Ja, men Anal Babes, du kan liksom ikke noe annet. Det var en liten hånd oppe i rumpehullet der, som ikke var helt der godkjent, da, men jeg... Ja, ja. Altså, jeg bare så konsulert på, liksom, det står... Det er sånn at... Jeg så en type vitser som er litt ytterligere, er Chuck Norris-vitser. Sånn er de, ja. Hva er din beste Chuck Norris-vits? Så jeg skrev bare at Chuck Norris er sånn maskulin at... til og med alle kristne-konservative vil si bøyes over og si ta meg hardt, herre. Det ble kanselert da også. Han er så tøff og maskulin. Han drikker kun bensin. Det var en sangtekst, husker jeg. Ja. Han drikker kun sin egen komfortshot, for eksempel. Ja, da skal du runke mye. Ja, ja, sånn som meg. En kaffekopp for dagen går det her også. Kaffekopp er køm. Ja, ja. Jeg vil ikke drikke kaffe på båten til Godseknutten, i hvert fall. I kaffe med cream. Jeg vet ikke hvordan det var. Håper ikke du hadde festet lavet etter sjøs, sånn at jeg må si det. De sa de fikk så jævlig gode boller av meg. De fete første lavetsboller. Har aldri smakt så gode, sa de. Skulle bare vist. Ja. Smaken av laksvåg. Det kan du si. Men folkens, det er egentlig ikke skjedd. Jeg skulle ønske jeg kunne ta opp noe morsomt i bergenspolitikken, men egentlig ingenting morsomt har skjedd. Jeg har egentlig nesten sluttet å følge med etter jeg har falt Bodø og Ræva ut av politikken. Men... Nei, det er jo faktisk ingenting som skjer. Nei, det er ingenting spennende for tiden, det er sant. Ja. Men vi må gå til saken her. Dessverre, han er jo nesten gitt til Pernille. Det er en fyr som sier Gud av meg, denne går, det er Kim Hamre. Han er jo veldig skeptisk til å sjekke appen og sier at
Kvinner blir overrasket når jeg sjekker dem opp på byen. For at det så kan jeg godt forstå at kvinner som har lyst til å stikke ut og ta seg et glass vin og slappe av, blir ganske overrasket om noen driver på å sjekke dem opp. Mange synes ikke det spesielt morsomt ved Hamre. Så... Ja. Ja, altså... Ja, det... Ja, skal du... Ja, Anders. Nei, kjør på du. Ja. Ja, nei, altså... Jeg ser litt greia hans, men problemet med akkurat disse litt under meg jevnaldrende folka er at alle av dem er pussis. Også det som er problemet med kjæringene er det at de er så forbannet kravstore. Så de ser ikke om folk prøver å sjekke dem opp i det hele tatt, med mindre de går inn for å gjøre akkurat sånn som Hamre da. Da skjønner de det litt. Da avviser de det, for da tenker de at nei, det der er kleint. Jeg har sett dette mange ganger. Ja, det var bedre før, for da skjønte du på en måte at ja, nå skal vi stifte familie og sånne ting. Nå er det sånn, de som også vil stifte familie, de vil også drive med OnlyFans og drive med det jeg driver med. Så det er ikke... Men, ja. Anders. Men det er jo... Ja, det er jo... Men det er sant, jeg skjønner jo jævlig godt det da, og det har jo aldri funket helt at hvis han og Kim er en sånn innpositen fyr som prøver seg på alt og alle hele tiden, og så du sier liksom forstyrret på venninner som bare vil ta seg et glass vin, altså ikke skjønner, ta hintet liksom. Da er jo, det er jo bare, selvfølgelig, bare teit, og så det der med, ja, men jeg vil jo bare prate litt med dem, og et eller annet sånt. Jeg tør å ta kontakt. Sånn, det høres ut som en litt sånn slitsom fyr da, men samtidig så er det jo noe med det der, som jeg snakket om før, at liksom det der folk liksom forventer at all sånn kontakt, enten det er ønske om å finne livets store kjærlighet eller et knull. Det, alt skal skje digitalt. Sant? Og ingen skal ta kontakt på utestedet. Og hvis man gjør det, så er det bare veldig rart. Og det er jo liksom som jeg har sagt før, at når vi var unge, så måtte man jo liksom bare prøve seg litt frem. Og noen ganger så var det liksom håpløst prosjekt, og det var bare det ene patetiske sjekke kommentaren etter noen andre, men det var jo også litt det der at si, mange jeg kjenner fra den tiden som begynte med sånne håpløse sjekketriks, de møtte jo en eller annen dame der som først synes at de kanskje var litt sånn idioter, men etter hvert fant ut at det var jo helt ålrett, en helt ålrett fyr likevel, og så ble de sammen, så er noen av de unger og bla bla bla. Så det er jo, jeg tror jo du kan få en epidemi av single folk etter hvert, hvis alle bare skal sitte på mobilen og scrolle liksom og ikke være gjennom den der seitete sosiale prosessen som det er med å sjekke opp folk og altså, herregud, jeg også har jo våknet opp dagen der på, jeg husker ikke helt hva som har skjedd, og det er mensblod på kuken og lukter fis av fingrene, sant? For man har tydeligvis fingret på det her og der, og det har vært helt greia. Men det er jo mange år siden. Men så, det er jo litt der at... Det var forrige helg. Nei, ja, det var forrige helg. Det var på bunnpris forrige helg, stemmer det. Og der i... Over grønnsaksdisken. Neida, men så, det er litt der å liksom bare av og til drite seg litt ut på det. Sant? Og så blir det liksom kleint både dagen er på og sånn. Hei, dette var en hyggelig natt, ha det og sånn. Men det er litt der at... Ja, men det er bare det er litt der at du mister jo sosiale ferdigheter hvis du bare skal sitte og fikse ting digitalt hele tiden, sant? Så, ja. Det er jo sant, men det er jo mye patetiske mannfolk. Jeg jobber på byen årevis, og helvete så mye idioter jeg har sett. De eier jo ikke stil. Nei, men altså, jeg går sjelden på byen, men her før jul var jeg ute med noen gamle kompiser. Så. Ja, det er sånn... Så, hvor endte vi på en eller annen bar? Faen er det heter? Privaten, tror jeg. Det var ikke det. Men i hvert fall, sånn, altså, jeg går jo aldri på byen lenger i forhold til før. Da jobbet jo på byen, og var jo støtt på byen. Så, helvete, så jeg satt der og flirte. Jeg var jo sånn... Altså, folk eier jo ikke stil. Og så sitter det noen fine damer med mye grønn meg. Hello, jenter. Ja, hei. Sant? Og så plutselig... Men det tok det ganske piano. Sant? Det var ikke så jævlig pågående. Og plutselig så sitter jo hun der inne og... Ja, at det var jo jeg tror det har med hva stil man kjører jeg er jo ikke noe gudsgaven til kvinne, men jeg gikk i en taxi og kom hjem, altså, men jeg kunne sikkert blitt med under ene hjemme.
Du kunne gått inn i noe annet enn en taxi. Så sånn. Nei, ja, ok, ja. Nei, men altså, folk er jo ikke stil heller, men jeg vet ikke, det er... Nei. Men det var ikke så mange som hadde ikke digitale medier, Knudsen, og det var at du kunne drite deg ut uten å bli hengt ut. Ja, nettopp. Det er også. Ja, nå kommer jo den avisen hvis du, eller i hvert fall på, sånn at du blir jo hengt ut på nett hvis du, ja. Det er jo det. Ja, der, altså, det er litt forskjell, som jeg skulle si, nederlendere. De er veldig mye mer flinke på å ta kontakt med folk, sånn som jeg sitter på coffeeshops eller bar eller restaurant der, så går de bort til meg og så sier du, hei, hvor er du fra? Og så, ikke sant, det tok jo meg 3 måneder å skjønne hva de holdt på med, så det var et sånn, ah faen, er det det de dreier med? Men de som er flinke på å være sosiale, holdt på å si sånn fysiske sosiale og snakke og sånt, de er creepy as fuck når det gjelder det å sende meldinger og sånt på internett. For jeg har pratet med et par nederlendere da, og så gjør de akkurat den samme feilen, alle sammen. De sender meg talemelding om morgenen, og så er det sånn jævlig klein talemelding. Ja, ja. Hello, girl. Talemelding. How are you? I was just thinking about you. Og jeg, ikke sant, de kjøper deg på rumpehåret, ikke sant? Det bare, hva faen er det de snakker om? Og da må jeg slutte å svare dem. Jeg synes det er freaky. Ja, talemelding. Ja. Også, talemelding. Ja, altså, jeg har aldri stått poeng med talemelding. Altså, jeg har aldri sett talemelding. Jeg har en kollega, altså, en venn av meg, som har talemeldinger. Jeg, bare, jeg føler veldig ufokotabel å lese inn talemeldinger. Det, jeg har aldri helt ment meg til den biten her. Ja, nei, det er farlig. Ikke gjør det med venner engang, for du får en sånn der reisning på ryggen, at du bare vil ikke... Du vil bare bort fra verden. Og så fortsetter det, ikke sant, når du ikke svarer da, så får du enda en talemelding når de er da på lunsj. Hello, now I'm at my lunch. How are you now? I didn't hear from you. Og så er det sånn, nei, det der er en grunn for at jeg ikke svarte på. Kan ikke bare ringe til folk da? Det er jo i hvert fall, det er jo tross alt fair enough. Trond skal få lov til å få en dritstiven av meg. Jeg skal gi masse OnlyFans-innhold. Og så skal jeg kjøre i gang med den ene talemeldingen og se om den er like stiv etterpå. Er det talemeldingen? Du har vist at det er rett etterpå, men ok. Ja, er det talemeldingen vi hadde i gamle dager? Det var jo... ringer til folk som ikke tok telefonen, så legger jeg en beskjed på svareren deres. Det var jeg husker mange år siden, det er jo meg og deg Tveiten var på byen, og så var en av damene var så forelsket på den tiden. Så hadde jeg prøvd å ringe til henne, hun lå jo så opp, så hun tok telefonen, så var det bare masse, sagt, lest inn mye sånn der, ah, du har så deilige bryst, og jeg skal bare sånn, åh, jeg har alltid drømt om å kjøre kuken med de store delene i brystet dine, og så at jeg bare sånn grei, og så var jeg på narspill hjemme hos Tveiten, og da ringte jeg hun opp igjen og spilte inn på svaren, at jeg koret til Kiss, så nei, så tror du da. Ja, Trond spilte Kiss, og jeg sang med. Det var alt liksom. Jo, dette er jo 100 år siden. Det må være liksom, det var så stjal eller restlager alkohol sine på skjønne. Ja, det var før det faktisk. Det er mange, mange år siden. Og så liksom bare våkket opp dagen etterpå med jævlig fulle syk, og var vitt i full mat. Så hadde hun og dame bare lagt igjen. Sett en menneske til meg. Hvis du har lyst til å ta en kaffe i dag, så må du bare spørre om det. Det er kanskje egentlig litt enklere. Jeg bare, ja. Bare sånn. Anders, min favoritt er fortsatt den gangen du klarte å faktisk gjøre det på Facebook-siden. Den personen, Farnes. Ja! På den samme konferansen som alle skulle stå opp til dagen etterpå. Ja. Ja, for det... Hva var det jeg skrev? Ah, dine bryster er så nyfødte kalvunger. Du har ikke det du skrev en gang. Du skrev bare, du er så deilig og etter at du kjørte kattrat. Men du fant ut at det var personlig melding, og så er det veggen til en person. Det var liksom det. Ja, så skrev det rett til på Facebook. Det er jævla dårlig. Så, det er perfekt da.
Du må jo bare si det, noen har hacket profilen. Du måtte jo bare sagt at noen har hacket profilen. Jeg skulle... Jeg har en traumatisk opplevelse på telefonen. Og for 3 måneder bare lås og slå på grunn av en jævla telefonsvar. Så du det? Det var mange... Ja, ikke mange år siden så drev vi... Det var en kompis av meg som pushet en del tobakk over diverse ting. Altså, jeg trodde jo det var smuglegods i starten, så viste det seg det kom fra noe svære brekk. Han hadde ikke vært med på brekken, det var noe andre folk. Han bare solgte det. Og jeg ordnet jo det der. Jeg gikk på skole akkurat. Så jeg drev jo og dealte med Så det er fra meg akkurat på Alkasten, så nei, var det Akutsen. Det er sånn... Ja. Er det noe sånn du blir klart og stug i kuken akkurat der, og så bare slutter du liksom. Det er nesten kommet til høydepunktet, men nei. Der falt han ut. Ja, men da har vi... Jeg har en sånn... Jeg hører det opp, da. Ja, du gjør det. Jeg har et sånn telefonnummer jeg egentlig skulle brukt i den gamle gruppa av den podden. Men kanskje jeg bare skal kjøre i gang det numret, så får en heldig person som hører på nå ringe inn og fortelle meg den mest sensitive, sexy, ikke sant, talemeldingen jeg får, og se hvem som vinner. Og som alltid, de som vinner, de får den største buttpluggen hvor enn de vil, i hvilket hull. Sånn er det. Oi. Men det er ikke mange podcast i Norge som... Det er verste at jeg ser bete anmeldt podcasten, men jeg har ikke anmeldt den podcasten her. Det synes jeg er litt synd. Vi er sånn alle der ute nå opplyser anmelderen i sånn anmeldt podcast i bete om dette her. For tenk deg at det er ikke mange steder vi får utløse en egen buttplug. Nei, hvis han ikke anmelder den eller noen sånne ting, så får jeg bare hashtagge det her greiene her på Facebook med bete-anmeldelser. Vil du ikke ha buttplug, spørsmålstegn? Spørsmålstegn, ikke gråt, spørsmålstegn. Så ja, vi skal få en anmeldelse. Hvis ikke, så må vi bare sende dem litt julegodt til jul. Jeg synes de burde komme skikkelig anmeldt på, så vi burde få en dobbelt ord. Ja, vet du hva? Da skal jeg gjerne invitere til jeg elsker Monica, er det ikke Monica Milfen heter det? Ja. Oh my god, jeg hadde hatt hun, oh my god, jeg hadde sittet og griner, ikke sant? Du har de søte titsa i tillegg. Da, ja. Ja, hun er jo kjent for å virkelig sette Norge på kart i tillegg. Vi har anmatt mange av filmene her. Hun har jo tenkt så alle de nydelige locations hun har vist seg fram. Altså, nå kan hun kanskje reise en tur til Trøndelag i tillegg. Og vet du hva, Jorunn er åpen for deg hver dag. Det heter huset mitt, for da kan jeg si velkommen inn i Jorunn. Så velkommen, Monica. Ja. Velkommen. Hun har jo til og med kurert egen høydeskrekk ved å spille inn pornofilm på Trollstigen. Oi. Det er jo helt nydelig. Ja. Oh my god. Altså selvfølgelig er konseptet da at de spiller inn på Trollstigen, så kommer man med trollkuken, liksom. Det er skjedd. Oh my god. Det er kukenshall, er det? Det her er det. Altså, Trond, du skal få oppdatering. Altså, Knudsen, du skal få oppdatering. 10 av 10. Det er bra. Jeg hører dere, men jeg vet ikke om dere hører meg. Men apropos hun er Monica Milf, så har du jo rett og slett motstykket til Monica Milf inni den der NRK-greiene her som har snakket litt av hun der Anniken Lauritsen. Altså, det er jo hun nye... Dere vet jo det er seksologen Iselin Guttormsen. Jeg tror ikke jeg kjenner det. Jeg tror ikke hun har spilt inn i Bjørn Thorsen i filmer. Jeg tror ikke det, men ok. Beklager for å si det. Bare rett og slett fæl og grusom på akkurat de punktene som jeg ikke liker. Da, for det er veldig sånn der... Du blir veldig dratt inn i disse influenserne. Ja. Og så er det bare akkurat det vei å leve skal være riktig, altså ikke sant, hun er kjent for å bruke botox i leppene eller fillers eller hva det er. Nå som hun har blitt populær på det, så sier hun plutselig ikke få det dere. Det er sånn der dobbeltmoralens hersk er vel begge de to. Så faen, hvor ble det av Trond egentlig?
Stakken. Da falt han ut igjen. Vi må si det to tronder her nå, så man vil kalle han en... Vi finner kallen han på seg her nå, så jeg vet ikke helt hva jeg skal gjøre for noe. Trond 1 og Trond 2. Ok. Vi kaller Knudsen for Trond 2. Knudsen er toeren? Ja, han er toeren. Han elsker toeren. Han elsker toeren. Ja, men da er det jo Trond og toeren da. Da er det greit. Det er Trond og toeren, ja. Fikk alt for dårlig nett til å skype nå. Det fikk jeg. Ja, så er det. Det er det jeg som fikk, ja. Men uansett, folkens, vi går fast da litt videre i grissesaken vår, for vi har mer grissesaker på Rager, og selvfølgelig folkens plussesaker her. Fem kvinner delte seg i begge liggevinduet. Hvem pleier altså å ligge med mennesker i et vindu? Nei. Ja, det er liksom... Skal det, ja. Skal du liksom ha et lite vindu for når du skal... akkurat der fikk jeg lyst. Da liksom... måten jeg kommer til liggevinduet, der det er vindu for å ligge med meg, det er sånn og sånn og sånn. Ja vel, ok, hallo. Dette er liksom så jeg leste om en dame som var så forbannet fordi at, jeg synes det er litt sånn, var så forbannet fordi at hun hadde møtt denne fyren på OnlyFans som skulle ha bondlastet han med, så ble hun så forbannet fordi at han hadde begynt å rimme henne plutselig. Og for all del, all respekt for samtykke og referanser og det man ikke vil, og ja, alt er greit, men han fyren skulle liksom ta henne bakfra, så rett før han skulle gjøre det, så han hadde liksom bare sånn spontant begynt å slikke henne i reven da. Og så var det liksom, nei, det var helt forferdelig, og det var liksom, hun hadde vært på jobb den dagen, hun var svett i reven, og det var, nei, det var helt, sant? Men jeg tenker liksom, det er jo litt det der, altså hvis noen liksom, igjen respekt for samtykke, alt det der, altså hvis noen liksom er så hengivende at de rett og slett har lyst til å sleike deg til og med i reven, så er jo det et kompliment på en måte. Sant? Det er jo liksom sånn, det er jo liksom, bare, det må jo at du kunne tåle et halvt minutt med det, liksom. Men det er et eller annet mer, liksom, at alt skal være et sånt system for, når noe liksom, hvis det gir det signalet, skal det skje, og da skal det skje, så skal det skje, liksom. Det må jo kunne Anno bare la seg rive litt med av og til, tenker jeg. Anal er med et helt spekter, men da må du jo liksom bare si, ja. Det eneste jeg vil ha er en liten penetrering av din pikk. Da, jo, og hvis du ja. Med rimming, da hadde jeg blitt litt sånn rart. Men ikke hvis han hadde liksom begynt med det og hadde sagt jeg liker anal, liksom. Så. Nei, da, men altså liksom ja, men liksom når fyren åpenbart synes hun er så deilig at han til og med har lyst til å sleike det skikkelig svettere med ølordnes, liksom. Så er jo det et det er jo kompliment. Altså det er jo liksom sånn, liksom ja, igjen med liksom respekt for at du så sier nei, dette har jeg ikke lyst til, så selvfølgelig for all del, men liksom sånn, man kan ikke gå rundt og bli helt sånn der alt skal avtales på forhånd, og alt skal liksom være sånn og sånn og sånn, og det skal, sant, det blir jo veldig rart det også. Da har du ikke sexangst til slutt, tror jeg egentlig. Mm. Og hvis du bare sier det først, jeg liker ikke rimming, ikke sant? Ja, men altså, liksom. Ja, jo, men det blir sånn, ja, altså hvis noen sjekker noe på byen ved hjem, og så bare, altså, hvor erotisk er det? Ja, jeg vil bare gjøre oppmerksom på at jeg liker ikke rymming, jeg liker ikke det, jeg liker ikke det, jeg liker ikke det, jeg vil ikke at det er slik, ikke, altså, det er jo ikke... Men det er kanskje greit å avtale noen kjøreregler, så det er ikke alle som står og har sett det. Jeg tror det bare er bare, sprut over ansiktet, så det er ikke... Jeg skjønner greia, for nei, selvfølgelig. Hun blesser jo litt sånn, hun kvinna, hun tenker jo ofte sånn at han også tenker at å nei, jeg er skitten, eller et eller annet sånt. Men du presser jo litt på dine egne tanker på de andre da, i så fall, for hvis du er usikker, så må du i hvert fall si det. Ikke bli sånn fornøyd på duden, liksom, for jeg tror han egentlig bare mente godt det. Ja, det var poenget, sant? Han ble så hengiven at han liksom bare... Han liksom bare, sånn som jeg leste det, bare skilte skinken noen, så bare sa et eller annet, å, du er så deilig. Og så han sleit noen litt i revene, så liksom, altså det er jo bare en sånn, det var jo bare en sånn, han ble revet med av hengivenhet, han ville virkelig gjøre alt godt for henne, sant? Så, det er jo litt sånn, må ikke bli helt sånn, det hadde vi ikke avtalt, altså, det er jo,
Ja, det mer at det kiler som faen de første sekundene, for det, hvis man ikke advares om det, altså enten så kjennes det jævlig vått ut, eller så bare kiler det som faen, og du bare klasker de to skinkene liksom i trynet på. Det skjer også. Så, men ja, altså, det er jævla mye, men da for sånne sensitive kvinner, hvis de bare kommer opp med sånn der A4-ark på hvor du skal krysse, så kan bare mannen se på det arket og tenke, nei, det er gøy. Ja, nettopp. Og så kan du da sitte når du 50 år gammel og lure på at hvorfor du ble aldri begiftet og liksom aldri ble evig på si jomfru, sant? Det er det siste du sier på dødsleier. Hadde jeg bare latt meg rim? Ja. Hadde jeg bare latt han tog ikke i opp i 30 år. Men jeg var rød. Jeg hadde spist for hjem. Taco dagen før og bøtta ned på med rødvin og tequila. Ja, men det er sånn, er det noe du angrer på i livet? Ja, jeg skulle latt meg rymme den gangen. Ja, men igjen, ja, samtykke, nei og sånn, men jeg bare mener at disse mannfolkene må jo få lov til å være litt sånn hengiv nå da, og liksom gi uttrykk for at de synes man er damer er veldig deilig og bla bla bla, sant? Men altså innenfor rimmelighetens grenser. Åh! Ja. Men så har det jo vært veldig mye sånn skremselspropaganda, som jeg vil si da. Altså, du har jo den kjære maishistorien som alle driver og sier, ikke sant? Og da er folk, meg en gang, og så skjønner du. Men har ikke hørt den maishistorien, kan du fortelle den? Nei, kort oppsummert så er det vel, det var to som pulte på kjøkkenbordet, og så kom foreldrene til ene. Og så dro den hardt ut, og så satte fast en mais eller noen på kuken hans. Det er andre historier som har gått fantastisk videregående hos meg, liksom. Og hun ene ble tydelig så kalm at hun ikke orket å se mais i kantina. Da vil hun faen ikke ha den jobben som jeg har, i hvert fall med alt det jeg har sett med psykiatri og rus gjennom årene. Herregud, nå tror jeg den hadde allerede spist noe som helst. Nå måtte han kun koste skudd. Nå trodde jeg du skulle si noe gærent om hva som skjedde i Miljøpartiet i Grønne, så her er det ikke noe kjøttdikk, her er det maiskolber. Altså, Miljøpartiet i Grønne tåler ikke. Jeg har fortalt denne historien her før, fordi jeg ble konfrontert med denne podcasten av lederen for Bergen MDG, når jeg var leder for Nasjonskomiteen. Hvem er Bjørn Tore Olsen? Ja. Hvem er? Du snakker om å stikke inn der og inn der. Jeg bare, ja. Altså, vet Bjørn Olsen at det er, hva sa for noe? Vet Bjørn Olsen at det er, jeg er klar om at dere driver og mobber, det var ikke noe sånt, mobber radio. Det var ikke et eller annet som sa noe sånt, hun er MDG. Ja, Bjørn Tore Olsen måtte faktisk gå ut på siden og fortelle at han faktisk er. Ja. Alt det faktisk vi gjør her faktisk, hvis lytterne lurer, så liksom at vi driver aldri å sparke nedover, 90% av humoren dreier seg om å gjøre narr av hverandre. Det er stort sett det vi gjør. Men faktisk, har dere noen historier om rimming, så kan dere bare gå inn på siden vår og fortelle deg din første rimmehistorie, for eksempel. Og hvis dere liksom spørre Penny om rimming, så må dere gjøre det i åpen fora, folkens. Ikke noen hemmelige mail, folkens, her. Alle vulgære spørsmål som rettes til noen av oss, de skal rettes i full offentlighet. Men, de alle er venner her, folkens. Her slipper ingen unna. Men det var litt en bort fra saken. Liggevindu. Ja, men jo. Det er jo sånn. Det er jo igjen. Ja, ja. Det er en sånn ting som høres ut som, ikke sant, når man begynner å hukke med hverandre og liksom bli, så er man jo fucking kaniner i starten. Ja. For at de har en veldig sex drive, og så faller kanskje en utenfor. Litt sånn falsk perspektiv på hva forholdet blir i fremtiden når folk forventer liksom, ja, vi har så mye sex og sånne ting, og det er ofte det går gærent, ikke sant? Så jeg føler at det her er en sånn der en liten sånn, nå skal vi prøve å lappe på dette her, og vi skal finne ut et liggevindu. Liggevindu? Det er jo noe bra. Egentlig. Bare innrømmer man indirekt at man ikke har tid til å ta på kukken, liksom, eller hva er greia?
Ja, altså, ja, nei, helt, det blir sånn, det er jo det stikk motsatt av litt sånn passionate, spontan sex. Ja, vi har et liggevindu mellom halv fem og halv seks, liksom. Ja, nå, akkurat da er det litt godt. Det er bare sånn, ja. Det er ikke akkurat. Jeg brukte jo runking til å få eksen til å sove, ikke sant? Det er liksom bare, for jeg vei han, ikke sant, og drakk så mye, så jeg bare sånn, kom, nå skal jeg runke deg til søvns. Og det funket hver jævla gang, jeg sverker. What? Og få han opp også, holdt på å si om morgenen, det funket også. Ja, du er veldig i folk en håndstrekning. Du fikk opp på det ene eller andre, for å si det sånn. Ja, ja, nå kommer jeg til å få veldig mye venneforespørsmål på fjesen, tror jeg. Nei, da kommer jeg med toeren igjen, ja. Hallo. Han er tilbake. Hvis du gir en toeren av morgenen, da, det vil jeg kanskje litt for tidlig, men ok. Men vi går videre fra, liggevindu, folkens. Oi. Hvordan gi sprutorgasme på 5 minutter? Det holder ikke bare å putte den inn. Nei, det gjør vanligvis ikke det. Hva sa du nå? Det er nettavisen den som bidrar ganske godt her. Hvordan gi sprutorgasme på 5 minutter? Ok, kom igjen, folkens. Hvordan gir du sprutorgasme på 5 minutter, Skoglund? Jeg trenger kun to, da. Det er et håndverk, det er jo akkurat så mye annet. Ja. Du kan ta sånn sprutorgasmekurs på Folkeuniversitetet. Universitetet. Ja, du kan. Det går 2 kvelder i uken. Jeg er instruktør, hvis du kan det. Ja, det var jeg. Henter du? Jeg skal ha kurs denne. Ja. Jeg fikk alt. Det var veldig greit, Tudsen. Jeg fikk jo karakter 6 på alle prøvene. Ja, nei, det er alle for 6 på kursene mine. Men jeg sverger fra en dames perspektiv. Ikke gjør det i doggy, ikke i misjonær. Sett deg en sofa og la henne ride. For dette, det er det beste for dette, det er jo ikke sant, alle tenker sånn, hva er den beste orgasmen? Klitt. It's wrong. Det er på innsida, men dere går for langt. Hver gang. Nesten, med mindre du sitter i en sofa. Da går det fint. Ja, ja. For folk tenker det at du skal kjøre den langt inn i veggen, ikke sant? Håper å se til du ikke kommer lenger. Men du skal ikke. Skjønner du hva jeg mente nå? Har du mer? Ja, ja, ja. Ja, ja. Jeg sitter her fast i fint, så er det beklager jeg det. Ja, har du en bøyd kuk, så er det best. Ja, jeg vet ikke. Vet Knudsen, han er jo professor 2 i sprut og gasp, så han vet godt hva vi snakker om. Altså, jeg fikk altså, som vekter så fikk jeg bare nikk ned med klitten for at ingen fant meg. Jeg beklager faktisk, jeg har fått pappavits på dansa nå det siste, det er helt pappavits som bare renner ut for tiden, det er bare. Du kan skjønne, når jeg fant ut at dagens generasjon kalles generasjon alfa. Har du hørt det? Alfa? Nei, generasjon alfa. Ja, generasjon alfa. Det er generasjon X i boomers alt mulig. Det er generasjon alfa, så hvis det går dårlig med de, så blir det alfakrøll. Jeg har jo så tørr humor, jeg har hørt at jeg kan komme ja, med et par tørre vitser. Det vet jo du alt om, Trond. Det har jo vært liksom. Ok, folk, det er sprutorgasmen bare ødelegger, så alle der venter på Pernille skal fortelle noe frekk nå, så kommer en pappa ut til det. Jeg holder på å si det finnes jo begge også, men dere prøver da anal orgasm, det er jo enda mer sprutorgasme for dere enn for kvinner, liksom. Anbefaler. Ja, ja, ja. Men da kommer det sånn prostatamassasje, da får du skikkelig greier, altså. Ja, og du kan prøve det. Og ring og runking, så er du liksom, da er du dev.
har sett noen så døve før i hele mitt liv, enn da jeg gjør det, liksom, så anbefales. Ja. Ja. Men, skal jeg se, her står det veldig sånn godt beskrevet av nettavisen. Ja, det minste vi kan forlange er en brukermanual. Men Pornhub gir sannsynligvis ikke svaret. Å nei, no shit, Charlotte. Sier du det? Ja, men det sånn der stand som Pornhub, men hvis du går på nakentid og sånne der norske grisete sider, da får du sånn one-on-one, sånn step by step, liksom. Finger in. Ja. Jeg husker ikke hva du må synes. Jeg kan sende deg en manual, Anders, på hvordan du skal gjøre når du visste det. Ja, men du har jo gått på kurset, som du sa, og du fikk jo sex. Og, du sender meg jo både anal og manual, alt på siden. Nei, men... brukermanual. Sprut og gass på 5 minutter. Ja, nei, her er alt veldig godt beskrevet. Mannlig orgasmetrend. Orgasmebildet er noe enkelt. Har vi fått et eget orgasmebilde nå? Orgasmebildet er noe enkelt. Det er faen meg en syk. Orgasmebildet. Dere kan få et sånt bilde av meg, altså. Jeg husker for noen år siden så hadde NRK et eller annet sånt program om sex, og så skulle de liksom, hadde de til og med flytt inn en sånn der sexolog fra USA, skulle gi en dame orgasme da, altså hun er sexolog til på seg sånn der latexhandsker, og så lå hun og dame så var det på en sånn dame på en sånn pute, og så var det sånn programleder i tillegg, det tenkte jeg har sett noen sine, og jævla kleint, og så er det selvfølgelig sladdet alt av underliv og sånn da, og så det bare hun er der hun er seksologen, og sånn skikkelig grå, gammel kjæring i sikkert de tidlig 70-årene, så var det sånn. Og så står det noen fingre til henne der, tok på seg de her latesfranskene, så kommenterte hun bare sånn, ja, woman is now close to climax. Så lå hun der bare sånn, så hun der programmet bare, all right, yeah. Altså, det var bare sånn, det er så typisk NRK. Det er jo nydelig på en måte da, men samtidig så blir det bare så jævla kleint. det er pustet. Ja. Men hvis dere har sett de folkene som skal puste seg opp til en orgasme, da fikk jeg astma. Så da jeg tenkte, vet du hva, det her greier jeg ikke å se på mer enn 30 sekunder, og det var nok, liksom. Puste seg til en orgasme? Ja, men jeg tror det ligger noe sånn greier på YouTube, og så ser du liksom 40 sånn hipper da, som ligger i sånn yoga-stillinger og bare... Nei, flere hipper, sorry. Jo, nå vet vi hva Trond kommer til å kose seg med på. Ja. Det går fint, Trond. Det er lov til å være ærlig. Jeg orker ikke mer hippier. Jeg orker ikke mer yoga. Jeg har fått fuckes nok av det greiene i MDG for tiden. Ja, la oss ha valgkamp-yoga. Å, herregud, kan ikke fuckes gå til barn og drikke? Altså, sånn er det da. Vi synes det er fælt å sitte og si. Vi vil ha trygge sol. Å, Gud, himmel. Trygg solen langt opp i anus. Ja, der skal faen meg plage deg selv godt for å bruke en helg på sånne møter i MDG, har jeg forstått. Herregud. Ja, altså, det er koselig folk, og det er god politikk, men når du liksom kommer til festligheten, å herre Jesus fucking milde himmel. Hvordan tror du at hvis jeg kommer frem med et forslag om en ny norsk dildo som er nedbrytbar, tror du det går gjennom da, eller er det begge som står her? Du kan ta nedbrytet og hente dildo, så du gjør gass med å gjøre deg høy, og så løser seg opp etterpå. Det har vært nydelig. Ja, men der tror jeg... Så skal jeg kjøpe meg. Det er garantert en bøtplugg for meg. Men gutter og jenten, ser du, går inn hvis du går inn på den Messenger-chatten nå, så der ligger den videoen du nevnte, Anders. Bare den? Ja, herregud, jeg ikke orker å se den. Vi skal sette frem til å legge det i kommentarfeltet, så folkens, dere kan få den med under sending her, så alle kan sitte og se den på siden av gruppen vår. Å nei, hun har så
I brillene, det kinky. Ja, det blir så veldig... Og så er det grå håret og den der, håper å si, hele henne da, som bare, altså, det føles ut som du blir fingret av bestemoren din i grava, liksom. Åh, herregud, ja. Nei, det, jeg tror jeg kan egentlig stå over det. Jeg tror jeg tar heller en runde med Mia Khalifa, kan du si. Jeg tror det føles mye bedre ut. Tenk deg hun møtte Mia. Det hadde vært gøy. Replikk. Nei, hun har kommet seg ut av det pornogreiene, hun faktisk, tror jeg. Jeg husker dere før, ikke om det er sånn lenger, men før så var det... På ungdomsskolen så var det sånne, en del av sånne helsekontroll, at av en av merkelig grunn så skulle sånne helsesøster, eller hva heter det nå, helsesykepleier, de skulle sjekke om testiklene de seger ned. Jeg husker i hvert fall, var dere med på det? Det var, ja, det er sikkert fjernet for lenge siden, men jeg husker det var en sånn syk greie med at de skulle kjenne. Det høres ut som søvdikten seg innført på os, dere har sagt. Ja, jeg har begynt å lure på det samme. Det var noe dritig for å kunne holdt på der og... Men i hvert fall, det virker jo helt sykt, for altså, hvis de ikke hadde gjort det, så ville man jo sikkert de som det gjaldt for fått hjelp til et eller annet. Men nei, da skulle de sjekke det, at det liksom var, liksom, men jeg husker i hvert fall da, at vi hadde en sånn der jævla gammel, inntørket, sånne helsesøster, så, altså, hvis hun hadde vært, splittet på i naken, og er siste kvinne på jord, så har de fortsatt ikke fått han opp 15 år gammel og sprengkort. Men uansett, så husker jeg i hvert fall, vi skulle på sånne der, og så var det mye sånn forskjellige ting, så skulle de blant annet sjekke det der med testikler. Så skulle jeg komme inn der, og så var det sånn, så var det sånn, liksom, så var hun der inntørket det gamle dame der, og så var det bare sånn, ja, men i dag, ring med meg studenten Hilde. Det er hun som skal stå for undersøkingen. Og det var jo en sånn blomst på 22 med de store puppene. Jeg bare, i helvete! Hva skulle hun da skje? Hvordan gikk det da? Jeg sleit nå. Altså, jeg fikk jo den ståkuken. Det gjør jo alle da. Altså, så sier hun den gamle helsesøster var sånn, ja, sa hun til hun der Hilde, sånn, ja, og for reisning under denne undersøkingen er helt naturlig. Det der er opprørt i min alder, altså, for jeg har ikke hørt noe, holdt på å si, helsesøster, rapist. Jeg har holdt på sånn på 90-tallet. Det har jeg aldri hørt, og det er første gang jeg noensinne har hørt om det her, Anders. Det gjorde faktisk meg heller, altså. Hva var godt for det egentlig? At, hva var problemet at denne balla ikke hadde falt ned i så fall? Nei, det kan du si. Hvis det var et tilfelle, så hadde man sikkert oppdaget det lenge før du var 15 år gammel. Altså, jeg tror det da. At det ville liksom vært oppdaget tidligere, for å si det forsiktig. Nei, så det fremstod jo bare som helt sykt. Nei, det er faen meg, kanskje det er noe søvig nesten. Jeg tror det at det var bare en gammel jævlig kinky helsesøster på den skolen du gikk. Jeg tror jeg går faktisk. Aldri med din, sånn, noen steder i landet noen leker og med din små ja. Jeg holdt på å si way too young for that helsesøster, da. Det er fysj. Ja, og det var jo, som sagt, det var ingen som, det gikk jo rykte om det, den testen der, og det var ingen som fikk noe som helst opp når det var ung, samme gamle. Men nå var det sånn, du kommer der, i dag har jeg med meg en student, så det ble plutselig litt vanskeligere. Nei, ja. Du har bare en student. Jeg fikk en student som har lyst til å bli mer sånn, du kan jo sjekke kuken til masse kodt 15-åringer. Hvorfor kan det være så? Men nå, jeg håper å si helsesøsteren med oss, da, det eneste jeg husker er at jeg husker de sånne små etapper, at bare hun var så, den personen var så klein, og skulle liksom vise alle sammen, da, her setter vi på en kondom, på denne stakkars isoporepikken, ikke sant? Det var ikke noe realitet i det hele tatt. Det er ikke noe sånn der isoporepikk du holder på med. Så først
på en kondom da. Ikke sant? Ja. Jævlig bra. Så må du passe på at kuken ikke knekker. Ja, men det var, jeg tenkte like før liksom at det knakk, men når jeg var stasjon og sånn, så kastet de jo p-piller etter oss in case vi skulle bli gravide, ikke sant? Men jeg vet ikke om det var på grunn av det var oss som var steine barn, eller om de gjorde dem alle sammen. Ok. Ok, ja, du gikk på steinerskolen. Ja, videregående, og det var faen meg sykt, ass. Det var Godere, men jobber på steinerskolen i Bergen på videregående. Der er det mye rart, har du skjønt. Ja, men jeg tror ikke jeg hadde kalt bandet mitt for forhør, med mindre jeg hadde gått på stein. Og hva er det for steinerskole, da? Jeg tror jeg ikke har møtt en eneste fucking person som er 100% normal etter å ha kommet ut av det greiene her, men... Ja, men det var for dette. Jeg håper å si til og med de synes at jeg var for seksuell, tror jeg. Åh? Ja. Ja, det er jo godt gjort, ja. Ja, men det er litt sånn rart, for etter før så var det sånn kristenamerikaner, skulle ikke lage samleie før jeg ble gift, og jeg skulle ikke kysse noen før jeg ble sammen med noen ordentlig. Og så var det en da, en venninna mi på videregående, som lagde en sånn der, for jeg hadde silkebøker, hvis dere har hørt om det, det er bare sånn der, det er en bok uten noe form for, det er bare blanka fire sider. Så lagde hun en sånn der sexguide til meg, et eller annet smalt inn i hodet mitt, og jeg ble en fucking crazy ass motherfucker. Jeg måtte jo ta all den som jeg hadde glemt, ikke sant? Det er helt insane. Jeg hører ikke faen meg som manus til pornofull, det grønne her. Ja, men jeg må recreate, sånn som vi har snakket om, sånne kleine pornofilmer, så føler jeg at jeg må recreate en sånn der rar steiner-porno, der vi er liksom ærtig, og så kommer en naken mann med sånn der, ja, jeg setter meg i yoga-stilling, vil du bli med meg, ikke sant, så setter jeg meg oppå den. Du må jo recreate det. Ja, så skal vi flagge for Miljøpartiet i Grønne, part Bergen, ikke sant? Ja. Reklame. Men jeg må faktisk si det, jeg vurderer comeback, og jeg er faktisk egentlig på min, det er faktisk en person fra KrF som heter, kaller seg verdipolitiker, han skal navnet sitt, ja. Verdipolitiker. Så jeg har faktisk gjort noe, Trond Atten Tveiten, hedonistpolitiker. Ja, det så jeg. Det er fint. Det liker vi. Så her skal vi virkelig spre glede og orden, og nå kommer min lille sønn her nå, jeg prøver å lære han ordet. Kan du si MILF? MILF? Nei, ja, sånn. Hvor gammel er han? 4 måneder? Det er 7-8 måneder da. Ja. Han driter som 6-8 måneder, og han er livla. Ja. Et halvt år til, så kanskje han begynner å si enkelte ord, hvis du øver mye mer. Ja, hvis du får det, så kommer han til å si det. Tanteungen min plutselig snudde seg til meg, var ung da, så plutselig sier han, du er tjukk. Ja. Just saying. Og så sa jeg det til søsteren min. Jeg har aldri sett en så rød person i hele mitt liv. Og da begynte jeg å slanke meg. Når han sa... Du kan jo ikke... Du kan faktisk ikke, Pernille, slå min niese, som hadde laget en spå. Da kan du bare lage. Du kan spå noen, så kan du velge nummer. Så. Ja. Så hadde du laget dette venninna si, og... Og midt ut på kvelden så ringer foreldrene til en dama, og de ligger og gråter, fordi at hun inne hennes, nesa mi, hadde brukt det der på besteforeldrene sine, og da bestemor fikk du onanerer på jobben, og resultatet, du vil få en stor kuk. Så klart alle venner av vår familie må jo nødt til å le av dette greiene her, fordi de kjenner hvor mentalt syke hele min barndom som var. Det er ikke veldig mange som vokser opp da på mileferie, alle seks i familien kommer med en t-skjort på hvert sin antidepressiva, men vi skal gå videre til Se og Høre sak her, det er jo en ærlig sak. Jeg vet ikke hvem Unias er, men det høres ut som kunne vært like vet ikke hvem hun er, kødder du nå? Vet du ikke hvem hun er? Jeg bare tenkte det var kanskje en av etterkommeren av den kåteste politikeren fra Stavanger som heter ikke kan si navnet på til Unni Askeland. Men, dere vet jo hvem Unni Askeland er. Jeg vet jo godt hvem hun er. Hun er kunstner. Ja. Hun er kunstner fra Oslo. Jeg er veldig... Har ikke du hørt om hun før, Trond? Kødder du?
Jeg har hørt litt, jeg har hørt navnet, men alt som står se, hør og influensere på pleier stort sett ikke også. Det er jo ganske utrolig. Hun er jo, altså, er jo det mest vulgære menneske for, nesten som finnes i hele Norge. Og, nei, hun er jo sånn her bohemkunstner, sant? Og veldig åpen om eget sexliv og alt mulig greier. Hun har til og med noe... Jo, selvfølgelig, men du er ikke kjent kunstner på den måten, men hun har for noe? Hun har til og med hjemmet sitt, så har hun noe som heter Runkegrotten. Runkegrotten? Men i hvert fall, hun var jo Runkegrotten. Hun var jo med på den der Farmen kjendis, sånn her kjendisprogramgreie, sant? De bor på en gård i 5 uker gammel. Og så var jo det at hun, når hun endelig det der, hun var der ganske lenge da, men hun ble stemt ut til slutt, så er jo sånn, under Jaskla sånn, nå skal jeg gjøre kuk! Og så faen meg, hun har gått rett på nærmeste pub, bare sjekket opp en fyr og pult, så faen! Og så har hun fått klamydia etter dette. Men det er jo, damen er jo 61 år gammel, men det er jo mye de har fått, de der, altså de er jo sånn at, for de kan ikke bli gravid lenger når de er så gamle, derfor tror de at de bare kan peise på, liksom. Men det er jo, faen med sånne der folk i 60-årene, de knuller jo så faen, de er jo sikkert mer kjønnssykdom, ja, det er mer kjønnssykdom enn de enn det er med andre. Jeg leste jo det, at hun har 4 voksne unger også. Ja, se moren i se og hør, jeg har fått klamydia når du er sånn et par 20. Og hvis du kommer ut fra farmen og knuller en fyr på en lokal pub, og etterpå sitter du og sier opp til klamydia, så er det garantert at alle vet hvem han er, i hvert fall. Ja. Men den statene som har begynt med, sånn som jeg sa forrige gang, han der stakkaren som drev å filme pornofilmen til mora sin, liksom. Så lenge de ikke holder på sånn, så tror jeg egentlig de der kidsa bare, vet du hva, mora har blitt rik på å sitte og vise skrukkete fitta si. Altså, ikke det at hun har det, da, men du skjønner greia. Jeg har fått klamydia. Ja. Den klamydia-kuren har sikkert betalt seg selv, for hun har sikkert mer penger enn alle oss sammen, bare for kunst. Ja, hun sa det kunst og form, så hun er sikkert, da har hun sikkert spenn. Hun er døds, hun er, ja da. Jeg ser for ungene. Ja, du kan få så mye klamydia du vil, bare så lenge du gir meg et hus i arm, liksom. Da går det fint. Jeg så en intervju med hun der under Askeland, en av venninner av hun, da, så var det som at de skulle ut på byen sammen, men så før de hadde kommet inn i, så vidt kommet inn på døren på sånn der restaurant, eller hva det var, så var det hun der under Askeland forsvunnet. Og hun der venninne ikke sett henne igjen, da, så var det etterpå TV om det, hun der venninne sånn, ja, vi kom så vidt innenfor døren på restauranten, men da forsvant unni med en gang i sånn aldri, så sa hun den der unni Askeland. Ja, men inni sitt lokale satt en deilig neger, og jeg klarer ikke å takke nei til en stor deilig negerkuk. Hun er jo helt fullstendig insane, eller damen. Ja da, ja. Er det ikke alltid TV-kanalen de mener? Ja, og så var det sånn, et annet sånt TV-slag, en sånn aktmodell, da skulle du filme, sånn at jeg skulle male en naken mann, selvfølgelig, ja, sånn var det. Og så skulle du liksom, så sa hun til en aktmodell, sånn, ja, jeg maler kuken din mye lengre enn den er. Da selger bildet Pedro. hun er helt gal. Hun kan formale meg, da. Så kanskje jeg går og kommer på kjernen med det beistet. Ja. På fisketur med Knudsen, herregud, det kommer en eneste laks i denne båten her, det var en turing over faen meg hele Shetland. I forhold til her Knudsen Snapchat, nå knuller vi med hybriden, og nå knuller vi inn mot Røysjøvik, og nå spruten står og word over, holdt jeg på å si. Der borte, ja, jeg var ikke der sånn, altså, men der skulle dere vært i sommer når vi var på Island, der var det jævla mye, der er det mye flotte babes for oss. Sånn. Ja, på det med Island.
fjær, for at jeg har sett, de ser decent ut, de har sett, men de er mer sånne steinebarn, da, som er sånn, hva andre folk på Island? 10 av 10? Det er ikke, jeg er jævlig kule folk, altså. Jeg har kun møtt kule folk på Island. Ja, men jævlig bra folk, både mannfolk og damer. Jævlig overrent, altså. Helt egen greie, det er. Kunne lett flyttet bort der. Ja, men da blir det populært. Du hadde fått, til med 20-åringer hadde gått til seg og sagt, vet du hva, jeg trenger kuken din nå, for dette vi er nå, nå bor jeg da med, jeg bare kjenner familien min og holder på å bli sammen med dem, liksom. Så de trenger... Ja, nettopp. De trenger, det er mye, det er rart at det er såpass strøken der, for det skulle tro det var mye innhold så få innbyggere så det. Men, ja, men de er jo, Island er jo helt, men ja. Det er enda verre i Trøndelag, der tror jeg er mye inbreds, ass. Ja, men, ja, det, fordi... ja, det, det er kanskje litt rart, du vet hvorfor det, men... Nei, men... Det er, ja. Damene her i Trøndelag, de greier ikke å flasje på dassen engang, liksom. Hvor inkompetent er man? Hæ? Ja, men... Hæ? Jeg, 9 av 10 dasser, er det en mann som driter på dass hos oss, eller? Dette er en klart av trønderske damer. Dere er synssykt dårlige på fløsje. Jeg er ikke interessert i å se hva dere dreier. De klarer ikke, de klarer ikke fløsje. Nei, fy faen. Ja, det er ekkelt. Ja, det er ekkelt. Jeg har høyt til noen som faktisk tålte å høre det litt. Men, så ikke ta det med toeren her, altså, for da får du koselig. Nei, det har vel ikke noe overraskende rimming her oppe. Ja, jeg er bare drittig. Nei, det er bare de skjer bokstavlig talt. Jeg går egentlig litt over tiden, men jeg må ta en liten sak helt til slutt, for vi har bare snakket om politikk i hele sendingen, så skal vi ta en liten grisesak helt til slutt. Kun politikk, ja. Kvinnen er på ferie etter brudd og lå med 22 personer på 10 dager. Ok, er det faktisk praktisk mulig? Eller det er mulig, jeg har jo sett enkelte ting her, men... Ja, men altså det som er bare en real gangbang, ikke sant? Og så bare skifter du til en annen gangbang etterpå. Okay. Da går det. Ja, det kunne du sikkert gjøre også. Det er minst 2 personer om dagen, altså det går. Hvis du tar, si, 10 den ene dagen, og så 5 den andre, så tar du resten, og så fordeler det. Da har du bare sånn vanlig sensitiv sex, liksom, for da har du revkjørt og hullkjørt overalt, egentlig. Ja. Men jeg kan se for meg at det går, men jeg synes mer synd på en mann som skal gjøre det med 22 personer enn en kvinne. Egentlig. Ja, det er mye verre. Jeg har jo fortalt før om han er kjennet som nærmest et uheld. Han var fri og frank og single og fant ut at han hadde klart å skulle til syden alene, og så hadde han faen meg klart å sjekke inn på hotell med sånn egen svingersavdeling. Og han var jo liksom sånn veldig sånn inkluderende svingersgreie da. Det begynte jo med at han liksom, så tenkte jeg bare, å helvete, de svinger, ja, de er i resepsjonen, ja, hva vil du være med på? Han bare, ja, alt. Og, ja, er du sikker på det? Ja, alt, ja da. Så fikk han alle de båndene de hadde rundt armen, og så går han inn der og ser seg litt rundt, og setter seg i en sånn der stol og splitter på en naken. Så plutselig kommer det en sånn der tysk kjæring i 60-årene, løpende bort, bare pisser han rett i trynet. Hva skal jeg gjøre? Helvete, liksom. Så går han ut i resepsjonen og sier det. Faen, det er så feil av folk. Det kom jo en gammel kjeng og pisset meg rett i trynet. Og han har resepsjonen. Ja, men du har jo det pissearmbåndet. Du sa du skulle være med på alt. Det har jo sikkert gått rundt hele dagen og lett til at det er en av oss som var med på at du kunne pisse på. Men i hvert fall, så var det sånn, det var jo helt sånn der, jeg ble med på noen sånne orgier og noen sånne par i alle mulige aldre, og det var sånn veldig sånn inkluderende, liksom, at det var par i 60-årene og 20-årene med på samme orgie og sånn. Men så var det sånn en sånn par, en mann likte å se på at hun, konen ble... hadde seg med andre. Og så liksom dette synes han var helt nydelig. Men så var det sånn siste dagen liksom, så liksom sa hun den der
da, men jeg tror hun var tysk, hun var sånn, jeg vil ha kuken i det, vil du skal sprute på meg for siste gang, liksom. Og han bare, det var blitt det sånn at første dagen synes han var helt i paradis, men på slutten så han var sånn, faen, får se om jeg klarer å få den opp igjen, liksom, nå begynner det å bli stor. Det er vitt jeg klarer å få ut et par dråper, kanskje, og prøve. Det ut. Ja, det var nesten sånn han virkelig måtte konse for å klare å sprute litt, for liksom at hun elsker. Så for menn må det faktisk være jævlig tøft å ligge med 22 stykker på 10 dager. Man prøver å være ombord i en båt i 4 uker og bruke håndtral hver dag. Det er ganske tøft det, ja. Både fysisk og psykisk. Ja. Jeg har sett det før, stakkars, ikke sant? Du runka for mye på en dude, og jeg trodde han, altså, det så ut som han hadde drit på seg konstant. Han er to andre gir bortover, for han, det ble for mye, liksom. Så, pass på nå, toeren. Pass på, sier jeg bare. Og med de fagre ord og verdifulle livsvisdom til panelene på veien, så avslutter vi denne her. Det virker som at disse sendingene våre blir, ja. Jeg tror jeg må putte, det blir erotisk. Før vi gir oss, så synes jeg vi skal ta en runde på rentenivået. Nei, jeg var kødd. Det hele nynorske Bergen, liksom, for faktisk nok. Hvis det ikke er puling, så er det ikke mer. Dette har vært Gutta på Golvet, sending nummer 8 for Herres år 2024. Med på sendingen har vi hatt, la de presentere seg selv her. Først, Penny. Yo. Hei, hei, og goodbye. Og selvfølgelig Rokan på båten. Ja, hei, hei, og takk for meg, og nå mister jeg sikkert snart nett igjen. Hasta la vista. Og la sprute inn fra Åsane. Ja, på gjensyn. Og selvfølgelig meg, pastor Trond Nattentveiten, for jeg er faktisk nå offisielt pastor, og det skal jeg vise i neste sending. Det er Gutt på Golvet nummer 8, her er så 2024. Hør oss på SoundCloud, på Spotify, iTunes, alle steder dere finner på en god podcast. Spre det glade ord, og ha en ellers fucking fortreffelig aften. Og la oss få litt stønn, folkens, til slutt her. Kom igjen. Yeah, bitches. Jeg kan ikke ta det. Da kommer vi til det. Ok, folkens, ha en fin sending. Snakkes neste uke. Du har lyttet til Gutta på Golvet.